President, representanten Eide i sitt innlegg var inne på at vi må vise politisk vilje til å være med på en prosess hvor avvikling av verdens kjernevåpenarsenal er målet. Og president, hvis jeg trodde at det å slutte seg til forbudstraktaten ville være et skritt i den retning, så tror jeg det ville vært enighet om å gjøre det også her i Stortinget. Realiteten er at det ikke vil være et skritt i riktig retning. Særlig fordi forbudstraktaten ikke pålegger statspartene å slutte seg til IAEAs tilleggsprotokoll, som er ekstremt viktig for sikkerhetskontroll og verifikasjon. Den har heller ikke krav om tilslutning til prøvestansavtalen eller anvisning på hvordan dette rent faktisk skal skje. Og president, det har vært egentlig merkelig stille om den svenske utredningen i debatten så langt, men la meg veldig kort si noe om hva de svenske utrederne konkluderer med. Oppsummeringsvis opprettholder ikke konvensjonen den standard som Sverige og mange av våre partnere har bidratt til å utvikle gjennom 50 års nedrustningsarbeid, blant annet når det gjelder behovet for verifikasjon. På flere viktige områder går konvensjonen ikke i den retning som Sverige har arbeidet for i lang tid. Konvensjonen erkjenner ikke på en tydelig og bindende måte NPTs, IAEAs tilleggsprotokoll eller prøvestansavtalens betydning. Tiltredelse til konvensjonen kan minske rommet for en statspart til å virke for framskritt på nedrustningsområdet. Videre peker de på at konvensjonen bør, for å få en vesentlig øket oppslutning, oppfattes å bidra til reell kjernevåpennedrustning og ikke-spredning med bevaring av den strategiske balansen. Avslutningsvis så uttrykker også utredningen en bekymring for NPT-regimet, altså ikke-spredningsavtalen, på grunn av konvensjonen. Det er alvorlig nok at det å fremme kjernevåpennedrustning i tråd med NPTs artikkel 6 nå i økt utstrekning stilles spørsmål ved. Og president, vi har siden toppen av den kalde krigen heldigvis hatt en utvikling som har vært positiv. Man anslår jo, basert på de siste analysene SIPRI presenterte i fjor, at det var i overkant av 70 000 atomstridshoder eller kjernevåpen i verden, mens det nå er redusert om lag 14 500. Vi kommer til å fortsette vårt intense arbeid for å få det ytterligere ned. Men president, da må vi samtidig være sikre på at vi har de virkemidlene som reelt sett vil føre til at det fjernes atomstridshoder, at vi har en verifiserbar, irreversibel nedrustning, den må være gjensidig forpliktende, og den må bidra til å opprettholde den strategiske balansen.